mange som er litt sånn, de ser rart på meg når jeg sier det. Men så er det mange som liksom godtar det og innrømmer at de gjør det selv. Det er veldig avslappende. Flere og flere gjør det, men fortsatt er det sånn at det er ikke så mange som snakker om det. Jeg sitter når jeg tisser. Jeg sitter og tisser. Jeg sitter når jeg tisser. De fleste menn, i hvert fall i Norge, er vant med å stå når de tisser, fordi de kan. Men hver dag er det noen som finner ut at de like godt kan sette seg ned. Hvor tøff er du, vil du si? Jeg er en veldig myk mann som prøver å late som jeg er tøff. Liker jo manneting. Opptatt av friluftsliv og hundekjøring og den slags type ting. Jeg synes at jeg er litt sånn småtøff, da, men bryr meg ikke særlig om det. Litt snill, da? Jeg er kjempesnill. Jeg har vokst opp med det. Det er på en måte et instinkt at jeg bare setter meg ned og tisser. Det kan jo godt hende det var da smarttelefonene kom. At behovet for å faktisk sitte litt mer om morgenkvisten lot seg kombinere med å tisse. Det er mest renslig for meg selv og de som kommer etter meg. Som skal slippe å vasse i andres urin. Eller plaske, kanskje heller. Nå er det lov for en mann å gjøre det som er komfortabelt, framfor å gå i skogen og knuse stein og skyte bjørner.